Gassdag. Sjåkdag. Karbonrør. Som skal til restoppet. Litt halv i. Her er det litt lage. Pipefester og canisterfester. Stand-off CD, ja. Bensintank, røyktank, karbon, underskjell, karbon, halvhjul, rorutslag, måler, masse strips, borrelås, gummi. Hvis den trenger å bygge ut med mer stand-offs, haver, rorhorn, ekstra betrekning i alle farger. Tre server på ringet med tråd til drakkabler, skru i rorbord, ferdig hard. Skikkelig hjulkopper, grove. Hadde alle laget sånne. Dette er solid. Gromkobling. Todelt med ferdige luftventiler. Fikk litt under. Bra med utlufting. Kan skru av midtre reddeksle for å komme til canister. Lett inn montering av det. Vi ser om vi får ta den kanapen. Sånn. Tråd til kabler baki. Kan skru ut lokket der. For enkel montering av kanisteret. Eller om du må komme deg til noe annet. Ja. Meget bra. Veldig, men de hjula byttes ut mot Air Man Wheels.